Den 27. august ble Anna Sahl fra Tromsø vår frøken Norge 2011. I denne serien følger vi Anna og resten av missjentene i forkant av den store finalen, hvor vi blir med opp på Storefjell for å ta del i store og små utfordringer. Forrige uke ble vi med jentene på actionfylt GPS-løp på Ørterstølen, hvor ikke alle var like heldige. Jentene konkurrerte i båltenning, og fordommer om jenter og bål gikk opp i røyk, før jentene til slutt var med på sin første fotoshoot med motorfotograf Rolf Ørjan Høgseth. En god gange på catwalken er viktig for en Frøken Norge-deltaker, og derfor så skal jentene i dag øve koreografi med catwalk-dronning Lise Nilsen, tidligere den nye piken og populær modellmamma. Hei jenter, har du sovet godt? Ja. Så bra. Det første vi skal begynne med i dag da, er litt koreografi i forhold til selve showet. Nå øvde vi litt på hvordan dere går i går kveld, og så skal vi begynne nå å planlegge showet. Så vi skal utfordre dere litt, sånn at dere får ting som dere må huske på. Du må telle da. Telle og være klar over hvilke bein du skal begynne med og sånn. Men det er ikke noe sånn kjempekomplisert egentlig. Sier jeg, og så gjør jeg noe feil. Nei, jeg tror nok det kommer til å gå bra, ja. Ok, opp. Etterpå så kommer også Marianne, som var fjorårets vinner, og skal dele erfaringer og hjelpe dere og hjelpe meg. Så vi kan i hvert fall begynne å sette på litt musikk, og så begynner det å gå litt først, sånn som vi gjorde i går kveld. Min jobb med jentene er at de skal føle seg trygge, og jeg skal lære dem koreografi, sånn at de stråler på scenen på showet på lørdag. Bra! Attitude! Det som er viktig å tenke på når du går på en catwalk, er at du først og fremst koser deg. At du har utstråling, og at du har på en måte en attitude. Jeg prøver å fortelle jentene at de skal ha attitude og være tøffe og selvsikre i kroppen, samtidig som de skal ha gjerne et vennlig fjes da. Det er veldig artig. Det er så klart det er litt vanskelig, for jeg har ikke gjort det før, men jeg håper det kommer seg. Jeg regner med det. Jeg er ikke vant til å gå catwalk nå. Jeg har gjort det en gang på en motoppvisning før, på Operan i Oslo. Da gikk jeg bare inn og så rundt, og så opp, og så var jeg ferdig. Så jeg hadde ikke gått noe før det heller. Så det er helt klart masse øving, det er det. Så skal dere få snakke med Marianne her. Kom hit da. Hun som representerte Norge i begge konkurransene i fjor. Jeg tenker at du er den aller beste til å fortelle jentene litt om hva som trengs da, på scenen. Ja, på scenen, ja. Der er det jo... Slå meg ned, jeg. Der er det jo veldig viktig å være levende på scenen og vise at du er komfortabel og bare kose deg og rett og slett bare nyte deg. Å møte Marianne for første gang, det var veldig rart, samtidig som det var veldig fint også. Fordi at hun er en person, liksom, hun var fjorårets frøken Norge, så hun har vært gjennom alt det vi har vært gjennom nå, og en eventuell vinner kommer til å gå igjennom. Det beste tipset jeg vil gi jentene nå i forkant av frøken Norge-finalen er vel å øve masse på koreografien faktisk. Bli komfortabel på scenen. Fordi det har så veldig mye å si. En ser det så veldig godt. Hvis en, det er ikke som en klarer å se eller lese tankene litt som foregår oppe i hodet på jentene. Og jeg forstår at nå er det mye for dem å ta inn med masse ny koreografi, og det er nytt å gå på scene og sånt.
Men hvis de bare blir komfortable, så de får liksom en helt annen selvtillit. Hvis jeg var de, så ville jeg bare ha øvd masse, masse, masse. Og det er klart, sånne ting ser juryen, og det taler bare godt for de. Om jentene har øvd nok, skal vi straks få se når de får prøve sine catwalk-ferdigheter på Fagernes kjøpesenter. Men først må de en tur i sminken. Kjempedeilig. Slipp å gjøre det selv. Neida. Hun er så proff, så hun vet jo har mye mer greie på det her enn det jeg har. Blir hun ikke fin? Deilig ut å gjøre det selv for en gang selv. Så jeg glemmer å se resultatet. Det blir sikkert bra. Og da er jentene klare for catwalken på Fagernes kjøpesenter. Dere får to antrekk hver av meg. Et litt fritid og et litt penere. Og så når dere har prøvd det, henger det på en plass som dere skal ha. Så etterpå så skal dere fordele dere og løpe til forskjellige butikker og plukke ut et favorittantrekk, som blir deres første antrekk. Hva ser jeg til? Jeg bare prøver å finne noe som fanger blikket mitt. Det er mye fint her. Jeg får lete litt videre. Nei, jeg må nesten bare se skikkelig til jeg finner noe som jeg liker, da. Hittil har jeg bare funnet noen litt brune klær, som jeg er veldig glad i. Jeg prøver å se etter noen smykker, men jeg har ikke stresset litt frem og tilbake. Oppgaven nå er at vi skal gå en motvisning. Vi skal vise ting fra senteret generelt, og så har de også plukket ut et favorittantrekk som de skal vise. Og etterpå så skal de mingle rundt på senteret og få folk til å komme til finalen. Og etter catwalk i rulletrappen returnerer frøken Norge-deltakerne til Storefjell Høyfjellshotell, hvor en liten overraskelse venter på dem. Yes, jenter. Velkommen til Depend Kosmetikk. De har akkurat hatt en liten messe her. Messa er over. Så en liten hyggelig overraskelse. Alt det dere ser skal bort. Ok, jenter, jeg sier bare egentlig vær så god. Her er posen her. Så kom vi dit, og da fikk vi beskjeden at alt skulle vekk, og bokstavlig talt var det vi gjorde. Så det var kjempegøy, og jeg har fått masse nytt alt fra neglelakker til øyevipper, og det er mest man kan tenke seg. Så det var, tror jeg alle jentene satt kjempestor pris på. Det her er helt topp. Ikke ofte at vi får velge av kammerne. Greit. Helt ok. Jeg vant med det. Det er helt utrolig at vi får lov til. Det er kjempesnitt. Herregud, jeg er i himmelen. Med bæreposer fulle av sminke og annet stylingutstyr blir vi med Guro opp på rommet for å teste løsvippene hun fikk rasket med seg. Så man gjør sånn her. Kan gi alle sammen folk kurs i opp hvordan man putter på øyevipper. Og ruller den lenge. Og så kan man egentlig bøye den, og så kan man egentlig putte på lim. Sånn. Nå er jeg klar for finalen. Vinneren av årets Frøken Norge-tittel kan også ta med seg flotte premier. Cruise for to fra Wonder Cruises og Norwegian Cruise Lines. Leiebil fra Holiday Autos, klær fra Ellos, kamera fra Fujifilm og alpinski fra Elan. Neste uke blir vi med fotograf og make-up-artist Rolf Ørjan Høgseth på Extreme Makeover. Vi får et innblikk i billedbehandling, og du får bli med på lettkledd fotoshoot ved bassenkanten.